Hei sann, folkens. Det meg, Johan David. Jeg tilbake. Dette var jo sikkert litt uventet for noen. Noen visste om at jeg skulle lage en video i nærmeste fremtid. Jeg har jo drevet med YouTube før. Det denne YouTube-kanalen som denne videoen ligger på, som jeg begynte med for en god stund tilbake. Det var sånn på ungdomsskolen, og da gjorde det bare på gøy. Jeg gjorde det litt for videregående også, men jeg har på en måte ikke opprettholdt det da. Men nå har jeg på en måte fått lyst til å lage litt videoinnhold igjen da. Jeg synes jo det veldig gøy å drive med videoredigering, drive med video. Jeg har jo vært med i studentorganisasjonen, Bergen Student-TV. Der fikk jeg gjort mye av det. Jeg har på en måte jeg hadde jo min egen podcast, Fronteloven, som kanskje noen av dere kjenner til. Det var liksom mitt første sånn prosjekt da, som jeg hadde og lagde og kom frem til. Så jeg er veldig stolt av den podcasten. Det var veldig, veldig gøy. Og for dere som ikke vet hvem jeg det kan være at jeg plutselig en helt tilfeldig person som noen ser på her. Men sånn helt kort og enkelt, mitt navn Johan David, og jeg 24 år gammel og bor på Vestlandet. Det hører dere sikkert ganske tydelig på dialekten min. Grunnen til at jeg på en måte kom litt tilbake til det nå, at jeg hadde lyst til å lage en YouTube-video, fordi at jeg har nettopp vært på noe av det mest unike jeg har noen ganger opplevd i faktisk hele mitt liv. Jeg har gjort mye interessant, holdt jeg på å si, i løpet av livet mitt. Vært med på mye kult som jeg veldig stolt av, men det på en måte ingenting jeg har vært med på som slår dette her. Det jeg dro på nå i sommer. Det masse å prosessere fra den turen, og masse å dele. Det litt derfor jeg lager denne videoen da. For å vise dere egentlig hva dette var for noe. Nå hadde jeg jo, som noen kanskje vet, som følte med på Snapchat, så hadde jeg en liten sånn reisevlogg på Snapchat, hvor jeg på en måte oppdaterte litt fra turen min da til England, som var der jeg var. Jeg hadde jo egentlig planer om å dokumentere litt mer enn det jeg gjorde der, men det som er greit er jo at når du er med på noe sånn som det der på et type event, og du på en måte har det gøy med en gang du kommer dit, så bruker du jo tiden for det det er verdt. Og da bruker du på en måte ikke mobil så mye og dokumenterer så mye. Så på en måte så er jo jeg glad for at jeg ikke brukte mobil hele tiden og bare levde i nuet. For det var absolutt det som var meningen på dette stedet som jeg var. Men jeg føler jeg har dokumentert nok til å kunne sette sammen en video hvor jeg snakker om den opplevelsen og viser litt derfra. Det blir ikke sånn en sånn vlogg, sånn som jeg hadde planlagt i utgangspunktet. Men jeg har nok innhold til at jeg kan snakke om det og vise dere liksom litt derfra hva jeg gjorde da. Og sånn, for å starte da, så var jeg nå i sommer, det var nå 25. juli til mandag 28. juli, så var jeg i England i et område som heter Tattershall Thorpe. Dette er et sted som ligger liksom litt sånn nord i England, rett utenfor en sånn stor by, som heter Lincoln. Og grunnen til at det var der var fordi jeg var på en festival. Når jeg sier festival, så kan det være mange av dere tenker sånn typisk festival, med flere tusenvis av mennesker, og sånn grøftefyll og drit. Takk Gud for at ikke det var det. Dette var absolutt ikke det på noen som helst måte. Dette var en sound healing festival, altså en lead healingsfestival. Og det var jeg tror det var rundt sånn 500 stykk som var der totalt. Så det er ikke sånn kjempemange. Det er jo litt folk selvfølgelig, men det er ikke så mange at det blir en sånn overveldende følelse, spesielt ikke når det er sånn første gang du er med på noe sånt. Så dette var perfekt mengde mennesker, og dette er 3. året de har denne festivalen i Scholey Park i Tattershall Thorpe. Og jeg fikk da opp, dette er helt tilfeldig faktisk, på sosiale medier, det var nå i mai i år, så fikk jeg opp en video der det var en jeg følger på TikTok da faktisk, som snakket om dette, og jeg ble på en måte med en gang litt sånn automatisk oppslukt av hva dette var for noe nysgjerrig. Sånn. Det har jo vært noe som har pikt interessen min, spesielt det siste året, hvor man på en måte bruker andre metoder for å rett og slett heale kroppen, heale sjelen, og heale traumer som man har da. Og sånn, hovedgrunnen til at jeg dro til denne festivalen da, er fordi at de siste årene så har jeg hatt en lang kamp med meg selv. En psykisk kamp som har virkelig utfordret meg på en måte jeg aldri på en måte så for meg at det skulle skje, og spesielt da det siste året så har det skjedd veldig mye i mitt personlige liv, som på en måte var det som gjorde at begeret rant over for meg mentalt. Jeg var så langt nede i kjelleren, hadde så mange uoppklarte ting i livet mitt,
som jeg bare lot tære på underbevisstheten min. Og det førte rett og slett til syvende og sist til at jeg i fjor hadde et forsøk på å avslutte livet mitt da. Dette er første gang jeg deler det. For folk som kanskje vet, så hadde jeg en ulykke hvor jeg knakk ryggen i fjor. Og når det hadde skjedd, så har jeg fortalt alle sammen da, at det var på grunn av jeg falt i trappen der jeg bodde før. Ikke der jeg bor nå, vi har flyttet derfra. Men det har altså ikke vært den hele fulle sannheten. Og grunnen til at jeg på en måte har hatt den alternative historien på akkurat det er jo fordi at jeg har ikke vært klar for å dele det. Når noe sånt skjer, så er det mye som skal prosesseres, og det er mye du skal være forsiktig med. Fordi det er en traumatisk opplevelse, og det å prøve å ende livet sitt. Da vet du at du på en måte har vært helt i bunnen da. Men nå har jeg kommet på et sted der jeg på en måte er klar for å dele mer av min historie. Det er veldig viktig. Psykisk helse, det er noe av det viktigste som finnes. Vi alle har en psykisk helse. Vi alle har en syke, og vi alle har vår historie, våre utfordringer, våre kamper da. Jeg synes det er så viktig at ingen skal føle seg alene i en sånn situasjon, at ingen skal gå rundt og ha det vondt og føle at de er på en måte den eneste som sliter med livet, og det å finne gleden i å være i livet. Med det som var med meg da, var at jeg klarte jo aldri å spørre om hjelp. For det var masse såre ting som jeg rett og slett ikke torde å spørre om, og jeg var flau. Det er jo det som er det vanlige, ikke sant? Man er flau over å dele ting man sliter med, fordi at vi lever dessverre i et samfunn der forventninger kommer fra alle kanter. Det blir overveldende, og det er dessverre det leder til en kjedereaksjon av at man lærer å spørre om hjelp, man ødelegger livet sitt, ødelegger det for seg selv mer og mer over tid, til det til syvende og sist ikke på en måte er mer igjen å ødelegge. Og det er da det på en måte kan gå så galt som det kan gå. Sant? Hele den historien rundt den dagen med forsøket mitt, det er liksom noe jeg også har selvfølgelig måtte reflektert mye over. Jeg har jo gått til psykolog, og jeg har fått hjelp for å liksom komme videre fra dette da. Men så er det jo sånn at man glemmer aldri noe sånt som det der. Man lærer å håndtere det bedre, men det er alltid der, og jeg får en påminnelse hver dag. Jeg har jo en permanent skade i ryggen, og jeg kjenner jo det fra tid til annen når jeg ligger og sitter, at ryggen min, den minner meg på at jeg faktisk skadet meg da. Og jeg skylder ingen detaljene i historien min, for det er min historie. Jeg velger liksom når jeg er klar for å dele, og når jeg er klar for å dele mer av den. Men det som i hvert fall jeg har nå vært litt klar for, er å dele det faktumet at jeg har vært så langt nede som det, og at det skjedde med meg. Jeg er en gutt som jeg liker å spre glede. Jeg liker å se andre mennesker glad, og se andre mennesker at de bare har det fint i livet og finner gleden i livet. Og jeg tror det liksom er litt det at siden jeg ikke har kjent på det før, det er skikkelig ordentlig det siste året, eller den siste tiden, så har jeg virkelig skulle ønske at andre skulle gjøre det. Og det er noe sånn som jeg må på en måte ha lært meg selv i løpet av denne tiden da, og sette meg selv litt først, og jeg virkelig la meg selv ta det med ro, lytte til det jeg trenger, ikke sant? Spesielt når det gjelder liksom det å finne ro og glede, og jeg bare være sann egentlig med seg selv, og virkelig finne de vakre tingene i livet. Det er jo på en måte det som har blitt viktig for meg etter den tiden i fjor der alt dette skjedde da. Men det som er fint med dette, og der jeg gir meg selv mye skryt egentlig, det er at jeg har virkelig tatt mye tid til å jobbe og prosessere denne hendelsen da. Fordi som sagt, altså sånn, når man har hatt et sånt forsøk, og man blir minnet på det på en måte hver dag, så er det mye jobb i det å skulle finne gleden igjen i livet. Finne på en måte en mening igjen med ditt liv, og på en måte hvorfor du var der at du ikke ville det, men så kommer du til dit at du faktisk vil det. Og jeg synes det er så fascinerende, for jeg var på et så punkt at jeg hadde aldri trodd, helt oppriktig,
at jeg skulle sittet her I dag og si ordene jeg elsker å være I livet. Og det kommer sånn helt genuint fra bunnen av hjertet mitt. Jeg har virkelig lært det å elske selve livet, og finne gleden I livet og hva som gjør meg glad. Og det en veldig deilig følelse. Jeg ser så mange rundt meg, I min generasjon generelt, eldre, altså whatever. Det så mange som låser seg selv inne og blir mer og mer innestengt, og mister mer og mer livsglede og motivasjon. Det jo oppriktig vondt å se på. Og det igjen derfor jeg har lyst til å dele den erfaringen med folk. Fordi at jeg var der, sant? Jeg var der at jeg virkelig ikke fant gleden og styrken egentlig I det å ville eksistere, sant? I det å gjøre livet. Fordi at det var så masse både forventninger og andre ting som jeg sleit med, ikke sant? Både med selvbildet mitt, som har vært en av de største kampene I livet mitt. Med penger sleit jeg også masse, og der gav det meg et dypt hull med gjeld faktisk. I en tidlig alder. Disse tingene at jeg ble brutt ned på den måten av samfunnet, systemet, av meg selv. Det liksom alle de faktorene som har spilt inn på min psykiske helse, og jeg trodde virkelig ikke det fantes en vei ut fra det. Men det gjorde det til slutt. Og det gjorde det fordi at jeg valgte faktisk å endelig ta imot hjelp, og endelig gjøre ting for meg selv, og gjøre ting som jeg trengte for å bli på en måte på et sted igjen der jeg så livet som en vakker ting og en unik gave. Vi alle på en måte et mirakel på denne planeten. Altså sjansene for at vi eksisterer liksom, de så sinnssykt små, og det derfor det enda mer synes det viktig at vi prøver å finne gleden sammen I livet, og på en måte prøve å finne gleden I å bare være til egentlig. For det på den måten vi alle kan egentlig heale oss selv og planeten vår, og gjøre ting bedre for alle. Det at vi først ordner det som ligger inni oss. Og det tar meg tilbake til det som jeg nå da nettopp har vært med på. Det som jeg nevnte da, det var jo en sound healing festival. The Utopia Frequency heter denne festivalen. Jeg hadde egentlig ikke sånn kjempemange forventninger I utgangspunktet til når jeg dro dit. Jeg hadde jo, som sagt, fått denne reklamen opp på TikTok, og på en måte da først så sendte jeg liksom mail til arrangøren og fikk liksom litt sånn informasjon om selve arrangementet. Jeg ville liksom ha litt mer informasjon før jeg bestemte meg for å ta på noe sånt da. Og jeg leste jo på nettsiden, det var jo mye informasjon om de forskjellige tingene som på en måte man skulle gjøre under denne helgen med healing. Det var med en gang interessant for meg, men så ventet jeg jo på svar fra han som arrangerte det, Jack heter han. Jeg fikk svar, og det var egentlig bare den ene mail jeg trengte tilbake for å bekrefte det faktum at der ville jeg. Så jeg bestilte den billetten ganske raskt egentlig. Og flybilletter også. Og så var det jo egentlig bare ventetiden opp til selve eventet da. Det var så smertefullt å vente, fordi jeg gleder meg så mye, men så selvfølgelig, mens man på en måte venter på noe sånt også, så det moments man har der man er sånn, oi shit, hva det jeg faktisk kan melde meg på, hva det jeg faktisk skal. Så jeg hadde jo noen øyeblikk der jeg var sånn, shit, skal jeg avbestille liksom? Men jeg gjorde heldigvis ikke det, selvfølgelig. Det var langt unna at jeg hadde gjort det. Det var bare, du vet, kommer litt inn på tanken, spesielt for min del også, som jeg ikke har reist sånn kjempemye alene til første gang jeg reiste alene på mange år. Så jeg har man litt sånn frykt for det, men det gikk jo selvfølgelig så mye bedre enn det jeg kunne på en måte ha ønsket på. Så jeg tenkte at vi egentlig bare kunne dele litt fra starten av å gå igjennom på en måte denne helgen. Det begynte jo med at jeg måtte stå opp liksom, klokken 3 på morgenen fredagen, for da skulle jeg ta fly klokken 6:00 fra Bergen lufthavn eller Flesland til Amsterdam, og så et connecting flight fra Amsterdam Schiphol til Humberside Airport, som da den flyplassen som ligger nord I England. Jeg tror det en av de nordligste flyplassene I England da, faktisk. Jeg fikk jo selvfølgelig 0 søvn den natten før, for jeg lå jo bare I spenning og ventet på en måte at tiden skulle gå. Det gikk fint. Jeg var egentlig forberedt på at jeg skulle få 0 søvn, så da ble jeg kjørt til flyplassen av min mor den fredagsmorgenen. Var der I 4 timer, tror jeg det var. Sjekket inn og alt det, og da var jeg I England 10 på 9:30 da. Men det var jo allerede der begynte jo turen å på en måte få sine moments, kan man si, fordi at når jeg landet på flyplassen I England, eller I Humberside, så var jeg en av de få uheldige som ikke fikk bagasjen sin. Så vi endelig kom frem til Humberside, men jeg var jo så heldig at min bagasje, den dukket ikke opp på flyplassen, så
Da har ikke jeg telt eller klær, holdt jeg på å si. Jeg har heldigvis med ekstra bagasje her bak, som var litt sånn emergency i tilfelle dette skjedde, og så skjedde det. Men det går fint. Det mest verdifulle fremdeles i sekken, så det ikke sånn at jeg helt fra meg. Jeg kan nå ta tog til dette Lincoln, som liksom mot der jeg skal, og der har jeg ca. 3 timer på meg før jeg skal ta buss til location. Og der får jeg prøve å finne telt og kanskje noe ekstra klær. Det skal nok la seg gjøre. Så det igjen liksom ikke sånn kjempekrise. Men det suger jo litt, fordi jeg hadde jo noen klær der jeg likte også. Men anyway, se hvor fint det er her. Sånn det er dritfint på dette området. Og det er varmt og deilig. Jeg vet ikke, det var veldig deilig å komme hit. Kanskje ikke akkurat den mest suksessfulle starten på flyplassen, men det ordner seg selvfølgelig. Det gjør det. Og du vet, det er litt viktig, fordi jeg var egentlig forberedt på at det skulle skje. Så jeg hadde jo med ekstra klær i håndbagasjen, og så hadde jeg med alt av toalettsaker og hygieneprodukter, alt av personlige eiendeler som pass og kort og alt sånt. Så det der det var liksom i håndbagasjen. Men det som var i den svære sekken som jeg hadde med meg da, det var liksom soveutstyr, så selve teltet er en sånn gaperhud. Og så ligger underlag, genser, noen ekstra klær, for så vidt der også, sånn slippers og sånn. Så det var noen ting som var i den sekken som jeg selvfølgelig var litt sugent å miste når jeg kom dit. Men helt ærlig, det gikk veldig, veldig fint. Og det var veldig gøy da, fordi at når jeg snakket med de på flyplassen, på en måte informerte de om det faktum at jeg hadde mistet sekken min, så var de sånn, ok, bare fyll ut dette skjemaet, sånn, da skal de ha deg til å fylle ut et sånt skjema som er sånn, du bare gir de informasjon om hva det er du har mistet, og så skal på en måte KLM da, som var de jeg fløy med, de skal fikse en courier som kommer da med tingene dine til der du er. Og de var sånn, ja, da fikser vi det, bare skriv adressen til hotellet ditt, sant? Og jeg bare, I'm sorry, but no. Fordi at jeg skulle jo ikke på et hotell. Jeg skal ut i ingenmannsland på en festival. Og det som var veldig gøy da, som jeg måtte le litt av, det var jo det at de som jobbet på flyplassen, de ble jo veldig sånn, oi, dette var en første gang for de at noen som skulle på en sånn festival da, masse bagasjen sin. Der location var, det var sånn faktisk midt i ingenmannsland. Der ingen skulle tro at noen kunne bo English edition, basically. Veldig sånn Downtown Abbey, hjertet på rette staden vibe. Men du vet, jeg skulle jo rekke den festivalen, den åpnet klokken 16:00 eller klokken 4 da. Så jeg bare sa til de, ok, jeg ga de full adresse til location, bare sånn, det er der jeg skal være, jeg må liksom gå, men jeg kan kjøpe nytt telt og ny liggeunderlag på veien, for det er ikke så krise liksom. Jeg har de viktigste tingene mine med meg, og da var de sånn, ok, if you say so. Og så på en måte ble jeg sendt av gårde da. Og rakk akkurat en taxi rett utenfor, en veldig hyggelig, trivelig dame som kjørte den, og hun bare sånn, where do you need to go? Og jeg bare, ja, Barnetby Station. Det er da en togstasjon som ligger typ sånn 10 minutter under den Humberside flyplassen da. Hun bare sånn, ok, hopp inn, og kjørte meg dit, og vi slo av en prater på veien. Vet, briter er så koselige, de vil snakke, de vil connecte med mennesker. Og jeg synes jo det er veldig kult med mitt latinoblod, vet du. Jeg elsker å prate med andre mennesker og møte nye mennesker og lage nye connections i livet, rett og slett. Det er jo det et liv handler om, liksom. Å møte nye folk og dele erfaringer. Og hun spurte meg liksom litt om situasjonen min da. Jeg fortalte hun om det her at jeg skulle på den festival, og jeg hadde mistet sekken min. Jeg skulle komme frem med neste fly, men da var jeg reist. Jeg var sånn, ok, skjønner, jeg håper det ordner seg, og så sa jeg det også at jeg skulle ta tog da, fordi det var det. Jeg skulle ta tog fra denne togstasjonen til Lincoln, så tok det ikke en halv time, og hun bare sånn, ja, det er der og der, og så sånn og sånn skaffer du billett. Veldig, veldig hjelpsom, og det var så deilig på en måte å ha den hjelpen hele veien. Jeg følte meg så ivaretatt sånn seriøst fra sekundet jeg landet i England, liksom. Og hun fortalte da også at i Lincoln så hadde de selvfølgelig alle butikker som jeg trengte, både for nytt telt, liggeunderlag, kjøpe litt nye klær, slippers. Men ikke var liksom det mest krise i verden, men jeg måtte jo ha noe å sove i. Og jeg bare, ja, tusen takk for all hjelpen, og jeg dro med toget da. Klokken var sånn 11:12 på dette tidspunktet. Og inne på toget så satt jeg sånn, jeg så meg også 4 sett, der satt 2 jenter i sånn 20-årene, og satt og drakk seg full, vet du. For det var hvis hun ene sin bursdag da. Jeg bare synes det var så vittig, for det er sånn typisk England. Men ja, jeg tok i hvert fall toget fra Barnetby Station til Lincoln, og ankom Lincoln sånn en halvtime senere da.
Gikk av der, du vet, begynte å leite rundt, spurte folk. Det var så deilig, igjen, det må jeg bare gjenta, så det var så deilig å bare kunne legit gå opp og spørre hvem som helst om ordentlig liksom hjelp. Så jeg fikk jo liksom all hjelpen jeg trengte. Jeg spurte liksom om directions, og de fikk det rett til Primark, var liksom en av de første stedene jeg gikk for å kjøpe liksom en ny skjorte og en shorts. Jeg hadde det, for jeg visste at det kom til å være varmt den dagen. Kjøpte noen nye slippers, så fant jeg liksom et sted der de solgte telt, og sånn liggeunderlag da. Og det som var greia nå, det var det at jeg var i gruppechatten til denne Utopia Frequency-eventet da. Mange andre som skulle på den festivalen som var i den gruppen. Og der liksom, kan du spørre om hjelp, eller spørre om liksom, egentlig hva som helst. Og jeg sendte liksom melding sånn, hei, jeg har vært maks uheldig liksom. Stekken min ankom ikke på flyplassen, derfor har ikke jeg liksom noe å sove i. Er det liksom noen som har noe ekstra? Hvis ikke så jeg skal uansett gå og sjekke og kjøpe da, i linken. Altså, min utålmodige sjel, vet du, den ventet ikke, så jeg gikk, så da hadde jeg sendt meldingen sånn, egentlig når jeg hadde ankommet linken, eller nesten hadde ankommet linken, og så bare gikk jeg egentlig rett med en gang på det fine stedet å kjøpe da. Og etter at jeg hadde kjøpt telt, så gikk jeg bort til en sånn kafé og satt meg ned. Så blir jeg plutselig ringt på telefonen da. Alle så sykt hjelpsomme og hyggelige, det helt sykt liksom. En av de som skal på festivalen ringte meg og bare var sånn, bro, hvis ikke du får liksom fikset det, så kan du sove i en av sånn pre-satt opp telt som har seng og sånn. Så bare, we will get a roof over your head, brother. Jeg var sånn, oh my god, hvorfor er de så snill? Nå har jo jeg fått fikset telt da, for så vidt, sånn som jeg viste. Men ja, der ser du. Det ordner seg på en måte alltid. Og da er det en av disse som er i den gruppechatten som ringer meg og bare sånn, yo bro, jeg så meldingen din. Liksom hvis du ikke får fikset det, så kan du få lov å overnatte liksom, i en sånn glamping-telt. Det er sånn pre-oppsatte telt som har seng og sånn dekorasjoner inni, så kjempekult. Det er sånn lavvo-type, ganske dyre da, men virkelig verdt det. Jeg vet i hvert fall at neste gang jeg skal dit, så har jeg lyst til å investere i noe sånn glamping, fordi da får jeg det full experience liksom. Men ja, han sa i hvert fall ifra om det, at det skulle ordne seg da. Jeg var sånn, oh god, ok, tusen takk. Altså, det er jo helt fantastisk, liksom. Gud, så hyggelig. Satt jo der nesten med tårer i øynene, for jeg hadde fått så mye liksom, god hjelp allerede. Og det var liksom bare fredagen, og jeg hadde ikke kommet til festivalen ennå en gang. Men da hadde jeg jo selvfølgelig kjøpt telt, så jeg hadde jo det på plass da. Men igjen, jeg satt kjempepris på det faktum at alle ville hjelpe såpass mye. Det var mer enn jeg kunne noen gang trodd, på en måte. Men ja, etter hvert jeg tilbrakte jo 3 timer i linken, og så tok jeg buss til Blue Bell Pub, hva den puben het. Og det var da det nærmeste busstoppet til dette området som Utopia Frequency ble holdt i da. Tok cirka sånn 50 minutter var det med bussen. Så fikk jeg oppleve skikkelig sånn landeveien i England da. Igjen veldig sånn typisk vibe for sånn Thomas-toget og alle disse engelske seriene. Jeg satt liksom og følte jeg levde i en film på en måte. Veldig unikt eventyr fra starten av helt til slutt. Men ja, da tok jeg altså buss. Jeg hadde jo funnet alle disse bussrutene sånn på forhånd selv. Det var egentlig mye mer oversiktlig og lettere enn jeg trodde det skulle være. Så det er jeg veldig glad for da, at jeg klarte å få til. Kom frem til den Blue Bell Pub, og derfra så måtte jeg gå cirka 3 kilometer, var det vel. Ok, folkens, da er vi endelig ute av den bussen. Jeg holdt jo på å kovne og dø. Det var så varmt. Og nå er vi ute her bare sånn i villmarken i England, føler jeg, og går midt i veien. Men det er altså her borte, jeg er på vei mot festivalen. Føler jeg hører noe. Det har åpnet nå, så... Men her er jo så langt jeg måtte gå. Men det går fint. It's worth it in the end. Får vi se om vi finner frem. Det er jo det som er det mest spennende med dette. Det er jo om vi finner frem. Let's go! I England så har ikke de sånn pedestrian sidewalks, sant? Der du kan gå gangfelt. Så jeg måtte jo gå sånn midt i veien. Men det som er praktisk i England er jo at bilene kjører på andre siden av veien. Så når jeg liksom først gikk på høyre siden av veien, så kom jo bare bilene mot meg, ikke sant? Så da kjørte de jo bare rundt meg foran, så de så meg jo tidlig, noe jeg kunne på en måte se de komme mot meg, og de gjorde det mye lettere. Og de tenkte jo ikke noe over det, de sikkert så vant for å gå midt i veien i England. Og dette var jo igjen midt ute i ingenmannsland. Så jeg så ut som den turisten, og først så sleit jeg liksom å finne frem, jeg var så varm, men liksom leit rundt og gikk der med den sekken, eller håndbagasjesekken som jeg hadde fremdeles, og så en svær pose med det nye teltet jeg måtte kjøpe. Ikke så rundt og leitet, så hørte jeg liksom så bare sånn, og jeg var sånn, ok, nå begynner det å nærme seg et eller annet her, og hører jo musikken, så vi må jo nærme oss noe. Endte plutselig opp i en sånn hagen til et eller annet farmhouse. Måten jeg sånn har gått sånn inn i en tilfeldig person sin hage er veldig gøy. Nå hører jeg faktisk musikk her, og ser masse telt. Så, ja da, nå har jeg funnet frem her, vet du. Oh my god, dette blir så spennende, what?
Ok, let's go. Her det, folkens. It's here. Så jeg gikk bare gjennom den skogen, og plutselig så jeg liksom masse telt borte i det fjerne der. Og jeg bare, ok, there it is. Så derfor så var det ganske lett å finne veien til festivalplassen da. Så jeg kom frem dit, og jeg var med en gang her sånn i år, egentlig. Fordi den festivalplassen, det var jo ute på en sånn svær åker da, en sånn åpen slette, som hadde skog rundt seg, men det var liksom noen trær midt i, og så trær liksom langs siden. Det var veldig kult på en måte hvordan naturen var formet i det området. Og jeg på en måte gikk bort og bare begynte å sette opp teltet mitt, og det hadde jo allerede kommet folk da. Jeg kom cirka sånn 3:10 var det vel. Satt opp det teltet. Ok, folkens, da har jeg endelig fått opp teltet her på The Utopia Frequency. Jeg fikk ikke filmet at jeg satt opp, fordi skal være helt ærlig, så var det alt for varmt. Jeg ville egentlig bare få det opp så raskt som mulig. Plutselig måtte jeg flytte det, fordi at det stod i solen. Men jeg valgte å sette det liksom mellom to trær, sånn at nå får jeg liksom skygge. Så nå kan du høre, så spilles det Psytrance i bakgrunnen her. Og det nok det kommer til å gå mye av her. Mix av typ det, og chill vibes, alt etter sånn. Det kommer egentlig litt an på. De har masse alternativer for hva enn man egentlig har lyst til da. Nå det snart åpningsseremoni her. Og da skal de, ja, I guess, åpne denne festivalen, rett og slett. Så det blir spennende å se hva det blir da. Og så må man jo begynne å kanskje prøve å bli kjent med noen her. Og begynte da etter det å bare titte meg egentlig rundt i området. Det var mye større enn det man skulle trodd. Det strekte seg veldig, veldig langt, så folk hadde jo plassert seg liksom. Jeg følte jeg var plassert sånn ganske midt i festivalområdet da. Og så langt bort var den veien der, til min høyre da, fra teltet. Så var det liksom bort til mainstagen, hovedscenen der da. Matkiosker, skogsrave-området var der også. Det var dritkult å komme tilbake til det. I tillegg til et område der det var sånn trær, så var vi sånn cirkel midt ute der på den åkeren. Og så var det sånn inngjerdet der da. Og inni der så var det et bål der, og der hadde man sånn bålseremonier og sånt, og man kunne sitte rundt der, hadde de båltent da. For det ble jo litt kjølig på kvelden, så var det jo perfekt å sette seg ned den og bare kose seg rundt bålet rett og slett, og slå av en prat med noen ukjente, kjente, og ha en ordentlig meningsfull samtale da. Og så helt til andre siden på venstre, så var det også sånn parkeringsplasser til biler, for det var jo folk som kjørte til denne festivalen. Flere av de hadde jo sånn camping opp på taket. Så var det jo flere som hadde dekorert disse bilene sine, og disse vansene sine, i all slags mulig sånn kule symboler, peace, love, og blomster, og så det ble jo helt mesmerized over hvor kreative folk var allerede første dagen, sant? Og også på den venstre siden, når man gikk liksom videre fra den siden da, så var det liksom det området der man hadde healingen da. Igjen, dette var jo en sound healing festival, det var jo derfor jeg var der. Kunne liksom slå det løs og feste masse til Psytrance. Eller så kunne du være borte liksom og i det healing-teltet og gjøre forskjellige healing-workshops da. Alle dagene var liksom pakkfulle da med ting du kunne gjøre, det var mye å velge imellom. Så jeg fikk jo selvfølgelig ikke tid til å prøve alt jeg hadde lyst til å prøve. Så jeg vet jo liksom allerede hva jeg hadde lyst til å prøve neste gang, så jeg ikke fikk gjort denne gangen jeg var der. Men det var på en måte liksom sånn festivalområde da, der folk var plassert absolutt overalt. Og dere skulle på en måte sett de teltene som folk hadde med seg, og de dekorasjonene folk hadde. Elsket å se liksom, folk bare så seg helt løs med dekorasjoner. Ikke bare ta med dekorasjoner for å ta med dekorasjoner, men ta med seg selv, hele seg selv på en måte. Det er veldig kult å se mennesker få lov til å være så fri på et sted, ikke sant? Og bare uttrykke seg akkurat sånn de vil. Til og med gjennom liksom bare dekorasjoner til campen. Altså så kreative mennesker på det området der da. Så jeg hadde jo gått rundt og på en måte få sjekket, og så gikk jeg tilbake til teltet mitt og på en måte skulle slappe litt av før det begynte skikkelig da. Så var jeg i teltet mitt, så var det noen som begynte å høre liksom, noen som satt opp et telt bak meg da. Mitt telt sto liksom midt imellom to trær, så jeg sørget for jeg ville ha skyggen da. Så teltet mitt ikke ble en sauna liksom allerede første dagen. For jeg måtte flytte teltet mitt faktisk, for når jeg først kom hit så passerte det liksom ganske åpent, men så da det borte mellom de to trærne, så var det beste valget. Og det var også det riktige valget å ta. Det var meningen at jeg skulle ta det valget, for å si det sånn, fordi da plutselig hørte jeg liksom, først trodde jeg at det var noe feil, for jeg hørte det norsk, mente jeg. Jeg var sånn, er det norsk jeg hører, liksom? Det er no way, sa jeg til meg selv. Hørte jeg fortsatt, det var sånn østlandsk lyd. Sånn østlandsk dialekt-lyd var det da jeg hørte. Jeg var sånn, hæ? Det kan jo ikke være engelsk, det må jo være norsk. Og så bare gikk jeg liksom ut av teltet mitt, og vi gikk så nærmere og hørte, og da ble jeg mer sikker på at dette er norsk. Så ser jeg at det står en mann og en dame der borte da, og holder på liksom å sette opp teltet sitt, og jeg bare spør de på norsk, er dere norsk, eller? Og han ser jo helt sånn, først sånn,
ja, helt sånn paff, liksom. Og hun også var sånn, ja, vi norske, liksom. Og det var det mest tilfeldige i verden. Jeg var jo sånn helt sikker på at jeg kom til å være liksom den eneste fra Norge som dro dit. Jeg har jo ikke hørt om noe sånn som dette før, eller at noen andre nordmenn har dratt der før. Men så feil kan man også ta. Verden liten, after all. Da ble det liksom helt sånn, fra den stunden så var vi på en måte enige om at vi kom til å henge med hverandre da, fordi altså, man er jo der for å bli kjent med nye mennesker, ikke sant? Men det er også en fin trygghet i det når man drar på noe sånt helt alene. At man faktisk har noe man kan lene seg på som snakker samme språk, da, samme morsmål. Det er en ekstra trygghet i det, og derfor tror jeg faktisk det var meningen at vi skulle møtes den helgen og være med hverandre. Fordi vi begge, altså vi alle tre kom alene, de to reiste sammen da, mens jeg reiste helt alene, men vi alle kom for første gang på en måte helt fra Norge til England bare for denne spesifikke tingen. Jeg elsket det. Resten av den første dagen var jo masse som skjedde også. Altså jeg var jo egentlig ganske, husker jeg var ganske trøtt når jeg kom frem til campen. Jeg hadde jo reist veldig lenge den dagen. Så selvfølgelig blir man liksom sliten. Men energien min den kom tilbake ganske raskt den. Så etter hvert, når kvelden på en måte begynte å legge seg over Tattershall Thorpe første kvelden, så bestemte jeg meg for å gå og danse. Og sånn som jeg sa, så var det jo masse forskjellige scener der. Hovedscenen, det var jo den jeg gikk til først. Der spilte de som sagt psytrance. Det er en form for musikksjanger som spiller på altså, masse forskjellige lydeffekter og masse gjentagende rytme og sånn hard beat så virkelig får deg bare til å slenge kroppen din egentlig og slenge vekk all sånn negativ energi, slenge vekk all drit. Og det var veldig, veldig det jeg følte at jeg gjorde den første dagen. Og gjett om jeg trengte det liksom. Når jeg på en måte hadde begynt å komme inn i det og fått skiftet til litt sånn mer behagelige klær, så gikk jeg rett bort til den scenen. Alene igjen. Jeg var jo der for meg, you know, og jeg skulle få det mest ut av dette. Og med en gang jeg begynte å danse, det føltes altså så helt utrolig godt. Altså, sånn, jeg er en person som elsker musikk, elsker å danse, og bare på en måte kjenner at kroppen følger rytmen til musikken. Det er noe magisk med det. Jeg er liksom ikke en sånn pro-danser. Jeg liker å si at jeg har rytme. Igjen, det ligger nok i latino-gener. Men jeg er absolutt ikke noen sånn pro-danser og har veldig gode dance moves. Men det er igjen det som jeg synes er så sinnssykt bra med psytrance, og gjør den sjangeren av musikk nesten enda bedre til å danse til egentlig, fordi at du trenger ikke å kunne liksom kjempekule dance moves. Det handler legit bare om å riste og bevege hele kroppen. Armene slenges ut, beina ristes løs liksom. Det er den letteste tingen å bare henge seg med på, bli med på og kjenne at er digg. Jeg hadde jo helt glemt at jeg var trøtt. Så jeg stod og danset der, jeg tror det var sånn 2-3 timer nesten, faktisk. Fordi jeg var først der, og så gikk jeg bort til den skogsrave og danset videre der. Og da var jeg altså så når de var ferdige på mainstage, så innså jeg hvor mye jeg hadde danset. Jeg var en sånn sweatfest, liksom. Beklager hvis det er litt ekkelt å høre, men altså, det var akkurat som jeg hadde dusjet, liksom. Jeg hadde altså tidenes treningsøkt her ute på den mainstage, og det som er enda gøy, det er at det er jo ute, ikke sånn, så du danser bare ut på gresset, med sånn kult lysshow fra scenen, og det var en ubeskrivelig følelse. Altså. Jeg har alltid kjent at dansing er deilig, men jeg har aldri kjent det på dette nivået før. Det var noe helt nytt og unikt, rett og slett. Og det som var enda gøy, var jo det at det var mange som danset rundt meg, og når vi på en måte var ferdige, så var det en av de som bare sånn «Yo, bro, I just have to say, like, you got some sick moves!» Og jeg var sånn, oh my god. Det var så sykt hyggelig liksom å høre. Og bare se også igjen at alle sammen bare var med og danset og slo seg løs. Det var liksom akkurat det som var meningen da. Det var en veldig deilig confidence boost for han. Og det som er fint med dette her også, ikke sant? Det er jo det at man er på et sted der det er ingen som kjenner deg fra før av. Så selvfølgelig så er det perfekte stedet å slå seg helt løs. Og det er ikke en sjel som dømmer deg. Ingen som gir det en second thought, liksom. Det var veldig deilig. Og derfor visste jeg på en måte at jeg er ikke en sånn person som er nødvendigvis flau over å danse åpent og fritt til vanlig heller, men det er noe annet, den kulturen som er i Norge. Den er mye mer, man føler seg mer dømt her. Det tror jeg mange andre kan si seg enig i. Det er dessverre det samfunnet vi lever i her. Her er liksom, de fleste er redd for å uttrykke seg på en mer naturlig måte da. Mens der jeg var, der var det liksom bare ordentlig authenticity. Så jeg følte jo at dette var liksom det letteste stedet å slå seg løs og ha det akkurat som man ville, og bare kose seg. Så det var jo på en måte det fredagskveld gikk da. Jeg spiste jo litt av maten som var der, og så når jeg gikk ut til skogsrave på kvelden og danset der,
så var det veldig gøy. Det var liksom flere som stoppet meg og var liksom sånn, hvor er du fra? Du spurte på engelsk da, where are you from? Og jeg bare, ja nei, jeg fra Norge. De bare, ja, oh, but you live in the UK? No, I live in Norway. Og de bare, what? But you came just for this alone? Jeg var sånn, ja. Det var jo helt sånn i året, og jeg synes det var kjempekoselig da, at jeg fikk så mye skryt på en måte, for det faktum at jeg kom til denne festivalen og var med på det. Fordi det er jo noe med det, det er en nervøsitet tilknyttet til det, sånn, å gjøre noe sånn som kanskje andre ser på som, ikke at jeg bryr meg at hva andre ser på det som, det får være en andre sak, for det igjen, dette er min historie, dette er min reise, og dette har vært en viktig del av reisen min. Men noen folk kan kanskje se på liksom, akkurat denne type ting som ganske alternativ, ikke sant? Det er ikke sånn som man hører veldig masse om i Norge, og ikke sånn som man nødvendigvis får så mye innblikk av i det norske samfunnet. Eller sånn generelt uansett, men spesielt i Norge da. Det er en helt annen kultur her. Og igjen, jeg synes jo det er veldig synd, men så synes jeg det er deilig at jeg får den bekreftelsen fra andre mennesker at dette er et veldig stort steg å gjøre alene. Det er et veldig stort steg å ta som menneske og dra på noe sånt som dette, hvor man med intensjon går på noe som skal ta deg gjennom din reise igjen, og få deg til å jobbe med traumene, og jobbe med å heale deg selv på ukjente måter, som du på en måte aldri har vært borti før, da, men du stoler på det, på at dette skal ha en effekt, og du stoler på menneskene der. Og det må jeg bare si med en gang, det var liksom ikke et eneste sekund jeg var der hvor jeg følte meg ukomfortabel på noe som helst måte. Ikke rundt noen, heller ikke mens jeg gjorde noe, altså alle de aktivitetene jeg var med på. Det var seriøst for meg, så var jeg konstant i en sånn god følelse, og jeg hadde det veldig, veldig fint med meg selv. Det var viktig for meg å på en måte leve i nuet og leve i momentet mens det var der, fordi at det er noe med det er en veldig unik opplevelse som ikke man nødvendigvis kommer til å oppleve igjen. Jeg har jo selvfølgelig planer om å oppleve det igjen og gå tilbake dit igjen. Så det er uansett en unik opplevelse, og mens man holder på med noe sånt, så er det viktig å på en måte ta alt inn og nyte det mens man er der, og nyte hvert sekund. Det har vært på en måte en sånn lærekurve for meg, og slutte å bekymre meg over alle andre faktorer, og rett og slett bare fokusere på det som er her og nå, det at jeg er her og nå, i det sekundet som er her og nå. Og det var virkelig det jeg levde etter mens jeg var her på Utopia Frequency da. Så den fredagen, den var jo helt magisk. Og etter det så gikk jeg jo og la meg litt ut på kvelden. Jeg tror klokken var sånn rundt 2 på kvelden da jeg gikk og la meg. Og det tok ikke så lang tid før jeg sluknet, for å si det sånn. Da kjente jeg på en måte at energien min hadde blitt brukt opp for fredagen da. Men den var brukt opp på riktig måte. Jeg følte meg veldig, veldig sunn. Og så var det neste dag, lørdagen. Jeg stod relativt tidlig, og jeg fikk meg faktisk en deilig, deilig varm dusj. God morgen, folkens. Dette er dag 2 av lørdag av Utopia Frequency. I går på fredag, så fikk jeg ikke filmet så mye. Det skjedde så mye på en gang. Jeg måtte på en måte sette meg litt inn i det, og så når jeg hadde kommet inn i det, så ble det veldig mye dansing, veldig mye prat med nye folk, all this good stuff. Men altså, igjen, en av grunnene til at jeg er her er jo det å koble av sosiale medier litt, og møte nye mennesker. Jeg prøver liksom å finne en sånn balanse mellom det da. I dag så er det jo full agenda. Det skal være mye sånn forskjellig, altså det skal være meditasjon, group line transformation, yoga. Så det blir spennende. Men først så skal jeg kjøpe mat. De har matboder og sånt her. Og her har de masse gode alternativer også, så det er veldig deilig. Det er litt sånn regn i luften i dag, men it's ok. Stemningen er på topp. Det er legit den beste energien jeg har vært borte i hele mitt liv. Jeg skulle ønske liksom jeg kunne dele den følelsen med folk. Så let's get started with this day. De hadde dusj der som hadde varmt vann, og jeg var helt sånn, oh my god, liksom. Fantastisk, thank you. Så da ble det en dusj da, og etter det så bestemte vi oss for den norske gjengen som vi hadde blitt da, at vi skulle ta oss en tur bort til det healing-teltet for første gang, fordi vi var ikke der på fredagen når vi kom. Der gikk det veldig mye tid til å bli kjent med alt som var der egentlig. Men vi bestemte oss for å gå bort til teltet. Da skulle de ha en sånn liten reggae-session der da. Det var egentlig ikke planlagt, det var noe annet som skulle være. Men da steppet den her gatemusikeren inn da, som drev med reggae, og han fortalte om at han spilte reggae i Lincoln, og gikk rundt der og drev med reggae-gatemusikk da. Og så hadde han blitt invitert til Utopia Frequency for å opptre med hans gatekunster, rett og slett.
jeg liker veldig godt reggae. Det noe jeg har blitt veldig forelsket i, egentlig. Reggae en veldig sånn deilig musikksjanger, synes jeg. Rett og slett fordi at det noe med selve beaten, den rytmen som i reggae. Blanding av liksom trommer og gitaren. Den har en sånn deilig vibe, rett og slett. Den får deg til å rett og slett slappe av, i hvert fall for meg. Og Bob Marley, han en legende, liksom. Det ikke noen andre ord man kan bruke til å beskrive han, egentlig. Han lagde musikk rett fra hjertet, og jeg fylte noe inn i en sjanger som har hatt veldig, veldig viktig effekt på mennesker, og virkelig vært med å skape en community, da. Og han her igjen, han gateartisten, han covret da noen av Bob Marley sine sanger, i tillegg til at han sang noen som han hadde skrevet selv, og det var altså bare en så magisk måte å starte den dagen på. Så etter hvert den dagen, så når reggaen hadde vært, så igjen så var vi jo med disse norske, og ble jo kjent med jeg ble jo kjent med en del folk. Det var jo ikke bare de norske jeg var med på festivalen. Jeg snakket med veldig mange. Dette var det som var så kult med å være her. Fordi at jeg kunne legit snakke med absolutt hvem som helst, og få en connection med dem sånn, liksom. Det var en kjempeunik og magisk følelse. Fordi at dette var mennesker som bare var seg selv, fullt åpent ærlig. Og da får du den beste versjonen ut av mennesker, når de ikke må presses inn i en bås, eller må skjule hvem de sant? Så det var jo mange folk jeg ble kjent med fra England. Det var jo de fleste som var der fra England, men det var det en som var fra Spania, og det var noen fra Skottland, noen fra Irland. Folk var liksom litt fra forskjellige steder. Vi fra Norge, vet du. Og den festivalen, det var 3 år den arrangeres, som jeg nevnte tidligere. Så den skal jo bli større og større, da. Og da tenker jeg at det kommer sikkert folk fra andre flere land, da. Men jeg brukte også deler av den dagen til å snakke med mange nye, og fikk meg veldig raskt nye venner, og jeg fikk dele erfaringene mine i livet med de, i tillegg til at de delte sine erfaringer med meg, og ga meg veldig mye insight. Alle samtaler jeg hadde der føltes veldig meningsfulle, ikke sant? Det var liksom ikke sånn overfladisk, sånn drit. jeg et menneske som jeg trives best i selskap med andre mennesker som på en måte forstår litt mer verdien av å faktisk snakke om ting som er viktige, ting som kan være sårt, ting som man holder inne og trenger på en måte å lufte. For man skal ikke gå rundt og holde inne på alt dette alene, ikke sant? Man må ha noen å lene seg på. Og her kunne du altså komme helt alene og få deg noe å lene deg på sånn. Legit, alle var så hyggelige og ville deg det beste og ivareta deg på alle slags mulige måter. Og derfor var det så deilig å få disse vennene såpass tidlig og raskt for å vite at jeg på en måte var trygg. Og jeg var egentlig ikke sånn nervøs for å dra der alene heller. Fordi at jeg visste på en måte litt hva samfunnet gikk til. Sant? Jeg visste at dette mennesker som her av en grunn. Så videre på den lørdagen da, det var jo mange av disse healing-tingene som jeg var der for, som jeg hadde lyst til å prøve. Og da gikk vi etter hvert til noe som heter Kundalini Activation. Basically det vi gjorde da, det var at vi var inne i det der healing-teltet som jeg nevnte. Mens vi var der inne da, så lå man liksom ut på den gassplenen som var der inne, du hadde med det teppet. Og så det jo noen av de som på en måte der inne fra de som holdt på med denne Kundalini Activation. De liksom oppe på den scenen som var der, og på en måte forklarer liksom litt hva det og så ber de deg på en måte legge det ned, lukke øynene, og så spiller de noe sånn musikk da, i tillegg til at de går rundt og de sier masse forskjellige ting, så får de på en måte du skal inn i en sånn meditasjonsstate da. Du går inn i meditasjon med deg selv mens de spiller musikk som på en måte sender deg på forskjellige steder, får deg til å se forskjellige ting. På en måte tar det med på en liten sånn timeline, I guess, av det du opplevde. Det var I hvert fall den opplevelsen jeg fikk fra det da. Og den aktiverer da dette I deg. Hun husker det veldig godt, hun var veldig sånn, ok, lukk øynene, og så skal du se for deg liksom en sånn flamme da, som bygger seg opp i ryggraden din, som jeg synes var veldig, veldig interessant, fordi at det var ryggraden min jeg skadet etter det som skjedde I fjor da. Det var på en måte med en gang hun sa det, sånn, gud, ok. Og så skulle du se for denne flammen på en måte vokse da, og mens du pustet inn, så liksom ble den større, og det var liksom masse sånn en guidet greie gjennom denne activation av kundalinien. De sa jo også på forhånd, før vi på en måte begynte denne greien da, seremonien. Her så det bare, det kan godt være at du rister litt, det kan godt være at du har lyst til å rope, skrike, bli sint, le, grine, altså
alt av følelser må du bare få ut. Dette stedet for å få ut følelser, for å få ut det du holder skjult og presset inn i deg. Det her du skal gjøre det, liksom. Og det bare så deilig, ikke sant, at hun sier det med en gang på forhånd, at det ok. For jeg var ganske sikker på det faktumet at jeg kommer nok til å kjenne noe av det. Jeg trodde ikke det kom til å bli så sterkt som det ble for meg. Jeg kommer til det. Men det var deilig i hvert fall å ha den tryggheten at hun sa ifra. Og sånn som jeg nevnte i sted, liksom, at det deilig å være et sted der man kan være et ordentlig menneske, med ekte følelser, med liksom en ekte historie og med ting man trenger å få ut, uten å bli sett rart på, uten å bli baksnakket for, uten å få rare blikk, uten å liksom bli dømt på noe som helst måte. Det en frihet i det, ikke sant? Å bryte seg løs fra det presset om å være best, se best ut, eller opptre best mulig. Selvfølgelig påvirker dette psyken vår, og det påvirker underbevisstheten vår mer enn man kanskje skulle trodd. Det så få folk som faktisk vet hvor mye underbevisstheten vår holder på, og hvor mye det faktisk direkte tærer på psyken din. Som for min egen del, bare et eksempel med akkurat det. Det var jo det at etter mitt forsøk i fjor, så skjedde jo det faktisk det mens jeg lå hjemme og healet fra ryggskaden da. Så begynte jeg å få mageproblemer, og jeg har hatt mageproblemer tidligere. Det har liksom vært et problem jeg har slitt med i noen år. Det var ikke i så stor grad som det på en måte ble i løpet av den perioden jeg ble bedre, altså mens jeg holdt på å vente på at ryggen skulle bli bedre. Og når jeg først ble liksom god nok til å kunne komme meg ut og gå til legen, så var jeg ganske raskt med å bestille en legetime for å sjekke hva det var for noe. For det var på en måte, jeg følte kroppen min prøvde å fortelle meg noe. Du skal alltid trust your gut feeling, ikke sant? Akkurat det, jeg hadde en gut feeling som ikke var behagelig på noen som helst måte. Og jeg fikk på en måte gått inn, testet det, og ganske raskt så ble det jo avklart og funnet påvisning til en eller annen form for infeksjon i magen min. Og dette ledet jo da til at jeg måtte gjennom, dette var tidligere noe i vinter/vår da. Jeg har vært gjennom masse sånn testing for magen min, og for det første fikk jeg påvist en god del allergier som jeg allerede har hatt, eller liksom ikke har påvist da, i hvert fall før nå. Men i tillegg så var jeg på både koloskopi og gastroskopi, der de sjekker rett og slett tarmen din gjennom åpningene dine, som noe man alle skal egentlig gjennom en gang i livet uansett. Så det var på en måte deilig å få gjort det da, men de fant jo ingenting når de gikk opp bak. Men når de gikk ned i munnen min, og liksom ned i svelget, som for så vidt var sånn mye verre, så fant de jo da et tegn til magesår. Og det som var fint med liksom det da, holdt jeg på å si, var jo det at jeg fikk det svaret, og jeg fikk begynt på medisiner ganske raskt, en sånn kur som jeg gikk på i 3 uker. Og da etter det, så har jo jeg har liksom ikke hatt noe sånn kjempemasse mageproblemer. Jeg har fremdeles litt sånn smerter og sånn, men det noe ifra så galt som det var før, og systemet mitt funker på en måte mye bedre. Men det som poenget med akkurat denne avsporingen her, at et magesår, det noe som, ikke noe som egentlig oppstår hos så mange yngre folk. Det liksom mer sånn eldre personer får da. Men når man sliter for eksempel psykisk, og underbevisstheten din tærer på deg, så tærer han direkte på deg, altså. Da tærer han på kroppen, og magen og hjernen, de to såpass tilkoblet hverandre, såpass connected. Og det funker det altså. Hvis det ikke funker oppi her, så funker ikke det nedi der. Og vice versa. Og det fordi at hjernen og magen samarbeider såpass mye. Og da når den magefølelsen på en måte fortalte meg at her noe feil, her må du sjekke hva det som skjer inni deg, så ble det jo påvist det. Og det jo til syvende og sist fordi at jeg har slitt psykisk, og på grunn av de tingene som jeg har utsatt kroppen min for, og måten jeg har behandlet meg selv på, at det faktisk leder til en indre skade i meg. Ikke bare den skaden jeg fikk i ryggen, sant? Men faktisk en selvpåført skade innvendig. Og det på en måte en veldig sånn tankevekker da. Men jeg synes det viktig å nevne, fordi at det altså seriøst resultatet av hva som kan skje når du lar det gå lang nok tid før du på en måte spør om hjelp, eller før du gjør noe med det, da, før du klarer å sette ord på de tingene du har følt, og de tingene du trenger hjelp med. Det kjempeskummelt og vanskelig, fordi at det lettere sagt enn gjort, ikke sant? Jeg kan jo sitte her og si den erfaringen jeg har hatt, min subjektive erfaring med min reise med psyken generelt. Og vi alle har vår egen historie, vi alle har vår egen reise. Det fremdeles alt for tabubelagt i vårt samfunn å snakke om mental helse, og hvordan det påvirker oss og hva som kan skje. Desto jeg enda mer
glad for at jeg har kommet på et punkt nå der jeg klar for å dele mer av min historie om hva som skjedde med meg, og hvorfor ting ble som det ble, men at jeg faktisk kom meg tilbake fra det. Men jeg beklager den avsporingen. Tilbake til det her med Kundalini Activation da. Det var jo som sagt det da lå jeg liksom nede på bakken der, og så begynte de å spille musikk, og gikk rundt og sprayet liksom lukt, sang. Det var en blanding av mye sound. Det var det bygde på. Og sånn som det ligger i navnet Utopia Frequency, så det jo som en frekvens, ikke sant? Det jo sånn det eksistensen, egentlig. Alt frekvens, ikke sant? Alt bygger på lyd, frekvens. Hjernen vår, for eksempel, når man hører på musikk, det jo en grunn til at vi liker musikk. Det treffer en viss frekvens som hjernen vår synes deilig å sette svar inn i. Derfor rytme, for eksempel, det noe man slår seg løs til, og det stimulerer hjernen, ikke sant? Fordi det en deilig frekvens. Mens andre lyder kan være ubehagelig, fordi det treffer en annen frekvens, ikke sant? Derfor det mye mer lyd og healing med lyd som man kanskje ikke helt forstår, og kanskje ikke helt tror på, men sannheten det at det har blitt brukt i årevis. Du skal ikke lete lenge altså for å finne informasjon om disse tingene. Så mens de holdt på med det der da, og den musikken spilte, så husker jeg veldig godt at plutselig så fikk jeg en sånn følelse av meg da jeg lå der. Jeg følte liksom så mange følelser på en gang. Det var kjærlighet og glede for at jeg var der jeg var nå. Men også sinne og skuffelse og tristhet, I guess, for at jeg kunne ende opp på et så mørkt sted at jeg prøvde å komme meg vekk fra livet. Og alle disse musikken og disse tingene som skjedde mens vi holdt på med den Kundalini Activation, det var så vakkert, og det var så sterkt for meg. At til slutt så, mens det lå der, så begynte det å renne tårer, men det greide ikke sånn veldig, veldig sterkt akkurat der og da, men tårene rant jo da. Jeg prøvde liksom å bare sånn litt kontrollere det, ikke at det var meningen, sant? Jeg skulle jo bare let go med en gang, sant? Men prøvde I hvert fall først, så var det så på automatikk at jeg prøvde å kontrollere det litt. Så var det jo en av de som kom bort til meg da. Jeg hadde øynene igjen, men de som holdt på med den Kundalini-greien, hun var sånn, ok, holdt meg på magen, og så var hun sånn, ok, pust, og så gjorde vi pusteøvelser, og det hjalp meg å roe meg ned, ikke sant? Og det var veldig, veldig deilig. Men så sa hun liksom sånn til meg, bare husk at du kan ikke hjelpe andre, du på din egen reise, og du sett, du hørt, du forstått, og her du trygg. Det var på en måte akkurat det jeg tenkte å høre der og da. Så da kom tårene igjen, og denne gangen så var hun sånn, ok, da liksom tok hun og holdt rundt meg, og jeg fikk lov å klemme henne da. Og det var så deilig å få klemme noen da, og da kom det ut. Hun bare få det ut. Og da begynte jeg å grine, og da hulket jeg også. Det var liksom ordentlig grining da. Men som sagt, det var akkurat det jeg tenkte. Det var den deiligste følelsen etterpå. Og grine jo kroppens naturlige måte å rense seg. Og healing, selve tårene våre, de har jo faktisk healing properties I seg. De rensende effektene. Det derfor det føles så deilig ut etter man har grenet hatt en god grining. En god grining-session. En god session der man gråter og får ut litt. Det viktig å gråte, det viktig å føle alle slags følelser. Men ja, og det var absolutt kjempe deilig. Og det var også noe med det å på en måte, at det var helt tilfeldig fremme det jeg var med den helgen, selv om de ble liksom en familie for meg sånn, liksom. Vi var jo egentlig bare en stor familie der i den parken, men samtidig så var det jo ikke folk jeg kjente fra før. Men det var så deilig at de tok meg såpass godt imot. Igjen, jeg var liksom aldri ukomfortabel eller ubekvem eller følte at jeg hadde tatt et feil valg på noe som helst måte. Så den Kundalini Activation var jo veldig sterk for meg da, og det kjente jeg jo godt etter vi var ferdig med det. Da gikk liksom, for jeg var jo der med de 2 andre norske da, så da gikk vi på en måte litt derfra, tok liksom også en pause borte med teltene våre da, og begynte å prosessere allerede da alt vi hadde vært igjennom up until that point. Selv om det liksom var en veldig vakker opplevelse hele veien, så det. Du gjør noe som kroppen din og hjernen ikke vant med, sant? Du gjør noe helt nytt. Noe som man ikke nødvendigvis har vært borti før. Og da det mye å prosessere, og det var det jo. Det var det jo selvfølgelig for meg også, men det var det også for de 2 nordmennene jeg var med, var veldig tydelig på det at her det liksom mye å ta til seg, mye å jobbe med, mye å tenke på da, som helt forståelig og viktig, og så deilig at, at man ærlig om akkurat det, ikke sant? At man trenger liksom å ta litt tid for seg selv og tenke over hva I alle dager det jeg med på nå, liksom. Det var jo det at det var mange den helgen her som fikk liksom
åpenbaringer og de fikk nye meninger med livet sitt, ny innsikt i psyken sin og ny innsikt i historien sin og reisen sin, ikke sant? Og ikke minst mye innsikt i livet og hva livet egentlig er. Det også noe man på en måte også legger merke til på et sånt sted. Det var så mange mennesker der som for aller første gang kjente på den aller beste følelsen i verden, nemlig frihet. Mennesker som lever i harmoni med naturen, som lever i harmoni med hverandre. Dette er jo det handler om, ikke sant? Ikke det der hamsterhjulet. Det er så masse greier som man har blitt lært opp gjennom tiden, og som man har blitt normalisert til i samfunnet vårt. Som så mange som var der denne helgen, plutselig fikk et helt annet blikk på, fikk en helt annen forståelse på. Og en såpass åpenbaring, en såpass revelation, det kommer ikke lett, altså. Det er ikke en lett ting å skulle på en måte få en livsomveltende opplevelse når man er med på noe sånt som dette her. Og det er noe man på en måte også må være forberedt på. For min egen del så var det jo ikke sånn at jeg følte på i løpet av den helgen at oh my god, dette her var totalt ukjent territorium for meg, liksom. Jeg har på en måte allerede vært igjennom ting som har gitt meg mange livsomveltende erfaringer, for å si det sånn, som har lært meg veldig mye om akkurat det her med livet og takknemligheten for livet, eksistensen. Og da var det på en måte ikke sånn at jeg syntes det var noe komfortabelt, men jeg møtte jo folk som syntes det var det. Som på en måte hadde mye på hjertet da, om akkurat dette her. Og man skal jo selvfølgelig være forsiktig med sånt, sant? Man skal holde den balansen om livet hjemme, og det kan man på en måte fylle livet med ellers. Det er jo en hårfin balanse på akkurat det der, og det er viktig på en måte å ikke miste helt fotfestet fra virkeligheten. Vi lever i den virkeligheten vi lever i, ikke sant? Der kapitalismen er på sitt høyeste og koser seg med å se menneskeheten sakte, men sikkert ødelegge seg selv. Kapitalismen er en ondskap som er planlagt systematisk for å bryte oss ned og for å gi oss et liv som ikke er et ordentlig liv. Tenk på det, folkens. Det er normalisert at den største friheten man har i en vanlig uke, for eksempel, det er 2 dager du har på deg, lørdag og søndag. Og den ene av de dagene så velger man å slukke de sorgene man opplever i livet og i denne virkeligheten. I bunnen av en spritflaske, eller i bunnen av en ølboks, eller i bunnen av en vinflaske, sant? Vi alle er veldig klar over den drikkekulturen i Norge, og hvor sterk den er. Det er også en effekt av systemsvikt. Alkohol er det lovlige rusmiddelet i Norge, og det er der nordmenn går for trøst og for en escape. Akkurat som folk går til andre rusmidler for en escape. Det er det til syvende og sist handler om. Og jeg har jo valgt vekk alkohol, for eksempel. Jeg drikker ikke. Og det er mange grunner til det. For det første så er det jo det at det gir meg egentlig ingenting. Jeg er allerede en person som på en måte er veldig glad i å være sosial og utadvendt, og jeg kan lett slå av en prat med en tilfeldig person uten at det trenger å være alkohol involvert for å liksom løsne tøylene. Men for mange andre så er jo alkohol det som hjelper dem med å løsne de tøylene og føle at man kan ta del i en sosial setting. Så er jo det synd at man må få i seg den giften. Og igjen, det er sånn det er i Norge, ikke sant? Spesielt når man lever i et samfunn. Det er jo en grunn til at Norge er liksom på toppen av drikkepress og toppen av en kjempeuheldig og kjempeusunn drikkekultur. Det er jo fordi vi lever i et samfunn der det er såpass mye utenfor press. Både hjemme, venner, jobb, på sosiale medier. Beklager, jeg måtte starte videoen på nytt her. Jeg ble litt sånn kutt hvis dere følte at vinklingen var litt dårlig nå, så er det på grunn av det også. Men ja, altså det er som sagt, det er press på alle kanter, og spesielt også i sosiale settinger i Norge, og da er det at vi dessverre, den kulturen vi lever i, går til alkohol for trøst og hjelp etter de aller farligste rusmidlene som finnes. Selv om folk kanskje vil fortelle seg selv at det ikke er det. Det er legit bare sånn et tastetrykk unna å søke det opp og finne informasjonen selv. Men så er ikke det heller denne videoen handler om. Jeg skal ikke sitte her og disse for folk som drikker. Du gjør absolutt som du vil med livet ditt. Det er tross alt ditt liv, og det er dine valg, og det er din kropp. Men jeg bare forteller om min erfaring med det, og hva jeg har valgt, og det var det beste valget for meg, det var å kutte ut alkohol, fordi det ga meg absolutt ingenting, sant? Og så i tillegg på den festivalen så var det jo nesten ingen som drakk alkohol, de solgte bare sånn øl der, så du kunne liksom få tak i på ett av stedene der. Men det var nesten ingen som drakk alkohol. Og så er det jo selvfølgelig, dette er jo en festival, og det finnes jo andre mer naturlige ting, som
ikke sånn kjemisk tillaget, for eksempel, som bare kommer fra naturen, og det har jo blitt heftig kriminalisert og nesten ulovlig å nevne på en video en gang, så det er ikke sånn at jeg skal sitte her og snakke mye om det. Dette er ikke et politisk standpunkt jeg skal holde på med i denne videoen, dette er legit bare for å fortelle om min reise. Til syvende og sist så er jeg i hvert fall glad for de valgene jeg har tatt for mitt liv, og det har gjort for meg. For det har hjulpet meg så mye å velge vekk for eksempel alkohol. Og pluss når man var på dette stedet, så var det egentlig ikke et sted man trengte å ha tatt noe for å bli en del av gjengen og for å være med i det som skjedde. Fordi at du blir så godt dratt inn og tatt imot av de som er der uansett. Så du har da uansett funnet på en måte en plass der, da, vil jeg si. Poenget uansett her, som jeg har sporet litt igjen fra da, men det er det at på et sånt sted så får man mange typer sånne åpenbaringer om livet, og det vil si å være menneske. Og det er mange, man begynner å sette spørsmålstegn med mye ting, ikke sant? Hvordan vi lever i et samfunn der man på en måte betaler for noe som er en oppfunnet verdi, sant? Et oppfunnet tall, et oppfunnet system. Alt er oppfunnet, sant? Men vi har gitt det makt, og vi har gitt det en betydning. På godt og vondt, jeg sier ikke sånn at det er liksom bare negative ting ut av det, men man ser jo hva som skjer, ikke sant? Det er en synd ting, fordi vi bor liksom på en flytende stein i ingenmanns land, og vi kommer ikke til å være her for alltid. Vi har bare liksom gjort sånne ting så viktige for oss, og så skaper det så mye splittelse og konflikter og problemer for oss, når vi egentlig bare skulle brukt tiden på å leve i harmoni med hverandre og med naturen. Vi er av jorden, og det er meningen at vi skal behandle henne pent. Og som sagt, på denne festivalen så var det deilig å være med mennesker som hadde de samme på en måte synspunktene og den samme følelsen, den samme reisen da, i den åpenbaringen, den forståelsen. Og sånn for min egen del, for eksempel, jeg er ikke religiøs. Jeg har aldri vært religiøs, og jeg meldte meg ganske tidlig ut av den norske kirke. Jeg husker dagen jeg ble 18, så var det rett ut av kirken, og det er mange personlige grunner til det. Det er også en del av min historie, ikke sant? Men jeg er jo, for eksempel, så er jeg homofil, og jeg følte alltid at min tilkobling til den norske kirke, det var et hån mot mitt community, fordi den norske kirke og kirken generelt har i flere tiår kjempet aktivt imot kjærligheten, og det er bare å kunne elske. Jeg sier så klart ikke at alt er sånn. Jeg vet at det er masse som er på riktig vei når det gjelder kirken i Norge, og på Pride så er det jo for eksempel flere prester som går. Det er fint å se, men ja, jeg er i hvert fall ikke kristen, og dette er liksom noen grunner til det da. Men igjen, I digress, som dere har lagt merke til nå. Men i løpet av denne perioden der jeg har vært på en psykisk helsereise og utforsket psyken min og virkelig blitt kjent med psyken min ordentlig og underbevisstheten min og hvem jeg er, så har jeg blitt mye mer spirituell av meg, vil jeg si. Det går ikke an å skjule det faktum at det finnes noe mellom himmel og jord som vi hverken ser eller kan forstå helt. Det er krefter der ute som virkelig jobber både mot og med oss, og vi kan velge på en måte litt selv hvordan man velger å bruke disse og integrere det i hverdagen og få det liksom, for å få mest mulig utbytte av det, disse energiene da, som er rundt oss. Og jeg føler på mange måter at universet er på en måte den spirituelle reisen. Altså universet viser meg en vei, og så kan jeg velge hvilken vei jeg velger å ta, hvordan jeg velger å forme det da. En form for energi og usynlig tiltrekning til en vei, og jeg tror ikke at alle valgene våre er tilfeldig, liksom. Og denne helgen jeg har vært i England, så har det skjedd så mye som bare har virket alt for surreal til å være real, men det har skjedd allikevel, liksom. Så det er mye der ute, og på den måten så har jeg blitt ganske spirituell, men det trodde jeg jo egentlig aldri. Men det er en spirituell reise med meg selv til syvende og sist. Det handler om meg selv, og hvordan jeg velger å forme mitt liv, ikke sant? Og velger å leve livet mitt videre. Med den lærdommen jeg har blitt gitt i løpet av helgen, og med de beskjedene universet på en måte har gitt meg da, mens jeg har meditert, og mens jeg har tatt del i disse forskjellige healing-workshopene. Jeg har gått inn i psyken min, ikke sant? Så det er også en kul ting som jeg synes det er veldig gøy å på en måte få lagt merke til med meg selv på denne reisen så langt. Få et mer åpent sinn for mer enn bare liksom det man ser. Det er i hvert fall noe der som vil hjelpe deg hvis du er villig til å ta imot hjelpen og villig til å prøve å forstå hva det er din på en måte oppgave er, og hva som skal til for at du får et godt liv. Og jeg fikk på en måte den bekreftelsen i løpet av hele helgen om at jeg tok det retteste valget jeg noen gang har tatt, og det var å komme til en festival. Jeg er på en måte så glad for at jeg gjorde det, og så takknemlig for at det er noe jeg faktisk fikk til. Og i tillegg så var det sa jeg også til de nordmenn som var der, og alle jeg egentlig møtte som var gjennom denne healing experiencen. Skøyt av de alle, fordi at å ta et såpass stort steg i livet, det skal mye til, altså. Å anerkjenne det faktum at man har
vært såpass langt nede og virkelig ikke tatt vare på seg selv og slete såpass psykisk, for så å liksom faktisk gå og få den hjelpen og ta imot den hjelpen og gjøre noe som du virkelig har troen på som skal hjelpe deg til å finne gleden igjen i livet og hjelpe deg på veien igjen. Det er jævlig tøft, rett og slett. Jeg må få lov å si det, sorry å bruke, men det er faktisk det. Det skal et godt stykke menneske til altså, for å ta et såpass valg og dukke opp på noe sånt som dette. Jeg ville aldri vært foruten det. Jeg ville absolutt aldri vært foruten det. Det slår en sydentur any day, liksom. Ja, sorry for avsporing, men videre den lørdagen så var det jo på en måte det gikk. Det var mye samtaler med folk om på en måte disse følelsene man hadde, og det man prøvde å prosessere mens man var på festivalen. Alle er som sagt på sin egen reise, og alle er på forskjellige steder på sin egen reise. Men det føltes veldig godt å kunne sette seg ned og ha disse samtalene med disse menneskene, og være i et community der du bare kan være menneske. Bare være i livet, bare være et menneske, og ikke tenke på noe annet enn bare å leve. Det handler om kjærligheten. Vi er emosjonelle skapninger av en grunn. Vi har følelser av en grunn, og de skal brukes. Og de skal ikke bli presset vekk, sånn som det samfunnet og systemet vi lever i har lært oss. Ja, resten av lørdagen gikk mye til det, og så gikk det selvfølgelig litt til dans den kveld, og jeg måtte slå meg litt løs det også, men allerede den dagen så kjente jeg på en måte at jeg hadde brukt mye av danseenergien min og sånn energien generelt, så det var ikke like mye dans på lørdagen, men uansett så var hele dagen formidabel, både fredagen og lørdagen. Men selvfølgelig, det kom opp moments der det var tøffe ting man måtte snakke om med andre. Og jeg fikk jo også delt min historie med andre, ikke sant? Og få litt perspektiv på akkurat det, hvor heldig jeg er på mange måter som sitter her i dag. Bare det alene at jeg faktisk kan bevege beina mine i dag, og kan gå rundt og gjøre ting. Det er nesten unheard of. Det var såpass stor sannsynlighet for at det kunne ha gått på så mange andre måter. For skade på ryggen, det kan føre til for eksempel at man blir lam. Så jeg var veldig, veldig heldig, og derfor er det også så viktig for meg å snakke om dette her. Jeg føler på en måte det er litt mitt ansvar for å hjelpe noen andre som kjenner seg igjen i noe av det jeg sier, og som også trenger på en måte en liten sånn det kommer til å gå bra. Det kommer til å gå helt fint. Det føles kanskje ikke sånn akkurat nå, og det er ikke din feil. Du er på din reise, og ting kan føles så vondt. Vi lever også i en verden som er på helt feil vei, og det også påvirker oss psykisk, ikke sant? Og det er mange faktorer som rett og slett ikke er i vår kontroll. Det er derfor også det er så viktig for meg å dele de teknikkene jeg har funnet i hjelp for min psykiske helse, og det som jeg har gjort at jeg klarer å finne gleden i mitt liv. Jeg har lyst til å dele den følelsen, jeg skulle kunne ta den og gi den og kopiere den og dele den ut, hvis du skjønner, og at man bare på en måte kunne ta den inn i seg. Men jeg tror uansett at alle mennesker møter et hinder i løpet av livet som setter de virkelig på prøve. Det er liksom etter man har vært gjennom det hindret, at man kan velge hvordan man vil formere livet sitt, og hvordan man vil finne videre mening med det da. Så desto enda viktigere for meg å dele denne erfaringen, og vise at man er absolutt ikke alene. Jeg har vært helt ødelagt og måtte bygge meg opp igjen helt fra bunnen av faktisk å finne meg selv igjen. Altså jeg vet at det er mulig for alle å få det til, for det finnes genuint så mange utrolige mennesker, teknikker, samfunn, altså alt for at det skal gå bra. Og det kommer til å gå bra. Så chins up, og jeg heier på alle som ser på denne og kanskje relaterer til noe av det jeg sier. Ja, og så angående sekken min da, fordi at den hadde jo forsvunnet. Jeg tenkte jo på den hele tiden, men det var liksom heldigvis ikke noe som var alt for krise. Men favorittgenseren min var faktisk i den sekken. Det er den som henger på TV der. Så derfor var jeg også veldig sånn, litt sånn, ok, jeg håper i hvert fall jeg får den på et eller annet tidspunkt, ikke sant? Så etter vi hadde vært i den der, eller mens vi holdt på i den reggae-greien, så ble jeg ringt opp av en ung gutt som sa at han var liksom i området og var snart der, om jeg kunne liksom komme og møte han. Jeg var, ja, selvfølgelig. Judith var sånn 5 minutter under der det teltet var, det healing-teltet, og gikk liksom ut til veien og sto der og ventet på han da, og han sleit litt med å finne frem først. Til slutt så fant han frem, og han var så hyggelig og så skjønn. Han kom bare ut og med sekken, og sånn, ja, jeg fant den frem, vi slo av en liten prat. Det var alle jeg møtte var sånn som dette, helt genuint. Alle jeg møtte var så hyggelig og hjelpsomme, og smilende, konstant altså. Så jeg fikk sekken min også tilbake. Slapp å miste favorittgenseren min. Det var veldig nice. Lørdagen overall var veldig, veldig bra, veldig spiritual, og veldig mye å prosessere.
Men det var deilig, altså. Så kommer vi til siste dagen, da. Som søndagen, eller det var liksom siste fulle dagen. Og da igjen våknet jeg den dagen og tok meg en varm og god dusj. Det var så deilig å få en varm dusj, faktisk. Jeg fant det litt sånn overrasket over at de hadde det. Ja, og så stakk vi, og det var litt deilig, fordi at vi manglet jo, altså ikke deilig, men vi manglet litt supplies og sånn, så da ble det jo til at jeg ble med han igjen der, som hadde med seg bil. Vi tok oss en liten roadtrip, kjørte inn for å prøve å finne da rett og slett minibank, i tillegg til å liksom at jeg måtte refille noen av supplyene da. By the way, veldig deilig at England er sånn 100 ganger billigere enn Norge. Sparte mye penger på det, selv om kursen i seg selv var dyr, så var det fremdeles billigere å kjøpe ting i England. Så da fikk jeg meg en roadtrip da. Jeg fikk handlet da, jeg fikk sett liksom rundt i området Coningsby, som det heter, det som er liksom et sånn nær område, nær village. Dro tilbake til festivalen, fortsatt å chille. Så var det en av de der bålseremoniene da, som jeg nevnte. Og da gikk jo vi selvfølgelig bort og ble med på den bålseremonien da. Altså, det var kjempekult. Jeg synes det var så gøy, for det var noen av de var liksom sånn, de holdt på med det bålet da, og det var liksom deres jobb, holdt på å si. De holdt på å styre med det bålet, og det var viktig at det skulle være klart. Kom vi bort de som holdt seremonien, og da spilte de, altså slo på sånn trommer, og gikk rundt i litt forskjellige sånn tribe-antrekk, veldig kult. Ja, og ropte ut masse forskjellige sang, og you know, sånn som du ser for deg at en seremoni skal være. Det var sånn veldig magisk opplevelse, egentlig. Hvordan man liksom fikk dette bålet til, og det hadde en så stor betydning, den flammen, sant? Og det var jo deilig også, fordi at det var jo begynt å bli kaldt og sånn, så det var varmen for den flammen. Og ja, det var en veldig kul liksom, følelse rett og slett å appreciate dette bålet og ha denne bålseremonien. Nei, jeg digget det, altså. Jeg digget det. Og så, når denne bålseremonien på en måte var ferdig, og vi hadde suttet der, så ble jeg kjent med en ny fyr som var her. Han var da fra Dublin, veldig kul, hyggelig fyr. Og vi slo av en prat, og så gikk vi sammen bort til det healing-teltet igjen, fordi da skulle det være en seremoni den kvelden, som var kanskje en av de mer sånn magiske, spiritual tingene jeg ever har vært borti, faktisk. Ruben var det han het, og han skulle ha en sånn, den her seremonien da. Da gikk de jo i sånn, de spilte på trommer, fløyte, sang, som man også ser sånn i stammer i Latinamerika for eksempel, ute i jungelen derfra, som har blitt brukt i flere århundre i sånne tribes. Da var han her for liksom å gjøre det, og det var altså noe av det mest unike jeg har vært borti. Du bare satt der, jeg husker jeg satt liksom sånn med beina i kross og liksom mediterte da, mens han drev og sang og spilte på det her, og man igjen kom inn i en sånn meditationsstate, hvor man virkelig fikk liksom føle på masse følelser. Han aktiverte mye følelser med disse lydene og disse soundsene han brukte da, så det traff noen unike frekvenser altså mens vi var der. Og det var jo flere der mens vi holdt på, som folk som hadde spiritual awakenings inne i teltet, folk som grein, og folk som du vet, ropte, fikk ut følelser. Veldig igjen, sånn som på den Kundalini Activation, bare at dette her var noe annet igjen da. Dette her var denne med folk, og det var liksom på en måte en helt annen ting igjen da. Jeg vet ikke, alle som var der etter, som vi snakket med etter, det hadde inntrykk på absolutt hvert eneste menneske som var der, liksom. Det var nesten ingen som klarte å sette ord på hva de hadde følt, og hva de opplevde. Altså, han kan en eller annen form for magi. Og det, jeg tror 110% på det, liksom. Og det handler også litt om å tro på det og ha et åpent sinn, sant? For da er det noe der som du aktiverer, altså, som du blir mottakelig for. Og jeg husker for meg, spesielt etter den seremonien, så var det sånn, midt i det så gikk det veldig fint. Jeg var bare i det og mediterte, og det var veldig nice og sånn. Men når vi var ferdig med han, så gikk jeg ut av teltet, og jeg husker jeg sto der, og så plutselig begynte jeg liksom bare sånn, så begynte jeg å få et panikkanfall. Jeg har fått panikkanfall før en del ganger. Jeg klarer liksom egentlig å kontrollere det litt og stoppe det. Men jeg husker jeg bare sa ifra til han der, som jeg hadde nettopp blitt venn med da, at ok, jeg må bare legge meg ned litt, liksom, fordi det kjennes ut som jeg kommer til å besvime, du vet, den panikkanfallfølelsen, når det liksom begynner å pumpe rast, og susing i ørene, og du bare sånn, ok, nå. Og mens det lå der, så var det jo, selvfølgelig, jeg ble veldig godt tatt vare på igjen. Han sa til meg med en gang sånn, ok, trenger du at jeg er her og sitter og passer på deg, eller vil du være alene? Jeg var sånn, nei, vær snill, vær her, liksom. Han bare, ok. Satt han der, og liksom bare satt og passet på meg, liksom strøyk meg, og jeg greide å roe meg ned da, liksom. Og til slutt så var han liksom, vil du ha en klem? Og da fikk jeg en klem, og det var kanskje den beste klemmen jeg fikk hele den helgen, helt oppriktig. En så genuin klem med så mye kjærlighet. Han hadde så mye kjærlighet, han der. Alle rundt meg som var der hadde mye kjærlighet, altså. Men han hjalp meg virkelig akkurat der og da når jeg trengte det veldig. Og det var kanskje det momentet på hele
helgen, i hele helgen, at jeg kanskje var mest ukomfortabel. Sånn som jeg sa tidligere, jeg var jo egentlig ikke ukomfortabel på noen som helst måte, men akkurat på det momentet så var det kanskje, det var sånn i grensen til nå var det litt mye. Igjen, han tok veldig godt vare på meg, passet på meg og fikk den klemmen, og da kom det ut. Det rant ut. Igjen, jeg grein så mye om og fikk det ut. Og så fikk vi en kopp kakao, sånn hjemmelaget kakao rett etterpå. Altså det var bare, det er så vanskelig å liksom forklare alt, for det var en så unik opplevelse. Liksom, disse folkene her, det er mitt andre hjem. Det er det har blitt. Og jeg fikk jo også delt min historie med han. Det var en av hovedgrunnene til at jeg dro der, ikke sant? Det var fordi at jeg har vært gjennom det jeg har. Jeg følte virkelig at når jeg fikk opp denne reklame for denne Sound Healing Festival, så var det veldig ment for meg at jeg skulle dra dit. Jeg fikk jo så mye lærdom, så mye ny innsikt i mitt liv, og lært så mye hva jeg vil. For eksempel sånn som med det her at jeg lager denne videoen og deler dette her. Det er jo en og alene på grunn av denne festivalen, faktisk. Det var der jeg fikk den siste bekreftelse. Jeg tenkte på at det går fint å komme så langt i din reise nå. Du er klar på en måte for å dele litt med verden. Du er klar for å være den personen som folk kan lene seg på og kan gå til hvis de føler seg alene på en samme linereise, eller bare trenger noen å støtte seg til, egentlig. For å ikke føle seg alene, det er det viktigste. For å føle seg sett og forstått, og vite at det finnes faktisk håp, og det finnes genuint et så nydelig liv der ute, som bare venter på deg. Så derfor er jeg igjen så glad for at denne opplevelsen har ledet meg til dette. Og jeg håper at det kanskje er noen som ser på som har vært nysgjerrig på noe lignende, og at dette kanskje kan være deres type bekreftelse for at bare gjør det. Fordi du får faktisk til det du vil. Men det kan føles håpløst ut, og det kommer til å være punkter i løpet av hele reisen din hvor det går ned. Kanskje ikke nødvendigvis like langt nede som før, men du kommer til å ha det i bølger. Det er sånn som man vet når man med mental helse, det går i bølger, det går sånn. Noen ganger er det highs enda høyere enn det lows, og noen er lows enda lavere enn det highs. Og det er bare sånn, det er sånn livet er. Livet er til syvende og sist en opplevelse, en experience, da du ser på og følger med på. Du skaper i den opplevelsen. Jeg er igjen veldig, veldig stolt over meg selv og alle andre som var på denne festivalen, og gitt av seg selv såpass mye. Du tar legit et stykke av deg selv, og forlater det der på Utopia. Men du tar med deg så mye mer tilbake. Friskere versjon av deg selv, egentlig. Og det er i hvert fall det jeg har gjort. Og Utopia har vært mer enn det jeg noen gang kunne ha bedt om. Jeg er forelsket i det stedet, og jeg vet at jeg skal tilbake dit uansett. Jeg er 24 år gammel, og det er jo enda en relativt ung alder. Og jeg synes det er så deilig at jeg på en måte har kommet der nå i livet, at jeg vet hva som for meg, hva som for meg funket og funker, og jeg har sett hva noe sånt som dette kan gjøre for mange mennesker. Jeg sier ikke at dette er noe sånn som nødvendigvis kommer til å funke for absolutt alle, og at dette liksom er løsningen til alle sitt problem. Fordi vi er unike, vi alle er for 100. gang på vår egen reise, og man må fylle ut livet sitt med det som man selv tror og føler er det man trenger. Men jeg vet i hvert fall at hvis du sitter og ser på dette, og hører på dette og relaterer til noe, og kanskje har vært innom samme tanke om å komme deg litt vekk, møte nye folk, få nye inntrykk, og rett og slett få en ny forståelse av livet ditt, og jobbe med ting som du synes har vært vanskelig, og som har vært tungt, så er The Utopia Frequency det perfekte stedet å gjøre det. Fordi at her er det mennesker som har sett mye, som har opplevd mye, som forstår hvordan det er å være helt i bunnen, og virkelig bare slite med å finne gleden, sant? Og kjærligheten. Og det var så mange som kom hit denne helgen, meg selv inkludert, som fant det for første gang, egentlig ever, på sånn ordentlig kjærlighet, og ordentlig frihet. Det var det som var på dette stedet. Du kunne kjenne det i luften, du kunne kjenne det i hele energien var god for sekundet man kom inn. Det stedet i seg selv var beskyttet, egentlig. Det var meningen at det skulle være der, og at alle vi som var der skulle dit og oppleve det. Og jeg er bare så stolt av alle oss. Så det var jo egentlig hele opplevelsen. Mandagen, det var jo da dagen det var sånn aller siste dagen, så den gikk jo egentlig bare til å pakke sammen, rett og slett. Og så tok meg og de 2 andre nordmennene taxi fra festivalplassen da, til en sånn restaurant som var i nærheten av flyplassen, og der spiste vi vårt siste måltid sammen, og snakket masse om det vi hadde opplevd, og reflekterte over det. Det er noe som jeg kommer til å gjøre i flere uker fremover uansett, og de også sikkert. Og så sa vi ha det til hverandre på Humberside Airport, og flyet derfra var jo selvfølgelig forsinket. Så da rakk ikke jeg fly hjem den kvelden, så det ble en overnatting
overnatting i Amsterdam, men det gikk fint det. Helt ærlig, det var kanskje litt digg å få liksom, et hotellrom for seg selv en natt, rett før jeg måtte dra hjem, for å kunne avslappe litt ekstra og sove i en seng. Men jeg måtte jo opp sånn klokken 5:30 dagen etterpå å dra hjem da. Men uansett, dette var sånn jeg følte meg når jeg kom til Amsterdam. Hei folkens. Jeg på hotellrom i Amsterdam på vei hjem fra Utopia Frequency. Dette ikke, altså, jeg ikke lei meg, det er en blanding, det er masse følelser som har vært i spill denne helgen. Du vet, jeg har virkelig pushet meg som menneske. Jeg har kost meg hvert eneste sekund, det har jeg, og jeg har levd i nuet, men så er det at for meg så begynner det å hitte og prosessere etter hvert, og nå har det på en måte begynt å falle inn over meg hvor mye jeg har gjort for meg selv, og hvor mye bra det er, og hvor stolt jeg er av meg selv. Fordi det er et stort steg i reisen sin, ta et så stort steg og dra på noe som skal heale deg. Og så møte så mange fantastiske mennesker med så mange sterke historier, og så mye kjærlighet og så mye genuint. Jeg har aldri vært borte noe lignende. Det er overveldende, men det er overveldende på en god måte. Så jeg er ikke lei meg, jeg er veldig glad. Og jeg savner det allerede. Men jeg vet jo det at jeg kommer til å møte de igjen. Jeg vet at det er ikke siste gangen jeg er her, det er bare første gangen jeg er der. Det er det mest nylige jeg har vært borte. Så nei, nå må jeg snart gå til sengs her. Flyet mitt ble forsinket fra Humberside Airport. Så nå er jeg i Amsterdam og overnatter en natt til jeg tar fly morgen tidlig hjem da. Jeg kjenner jo selvfølgelig det skal bli digg å komme hjem også, men det er mye å prosessere. Så det kommer til å ta tid det her. Og jeg kommer nok til å grine mye fremover, fordi jeg er fylt med så mye god energi, og at det er veldig ikke så vant med det, you know. Og når du har vært langt nede, så er det masse å gå gjennom noe sånn som dette, og det er mye for hjernen å håndtere. Men jeg elsker det, for jeg vet at det er sunt, og jeg vet at jeg kommer til å få tilbake for det i abundance. Jeg har allerede gjort det. Jeg har allerede fått noen av de mest fantastiske vennene i verden. De beste connectionsene, de beste samtalene. Det handler om å dele erfaringer og vise kjærlighet, være medmenneske, og vise deg at du bryr deg om hverandre i dette livet. Så ja. så dere obviously kan se, så var dette for meg en helt utrolig opplevelse som jeg kan ikke slutte å si det, altså jeg kan ikke si det nok på en måte. Akkurat den getawayen jeg trengte da, jeg trengte å komme meg rundt nye mennesker og komme vekk fra Norge. Og jeg synes det er viktig, for når jeg var liten så var jeg alltid sånn, jeg skal bli en reisemann. Men det på en måte forsvant litt når jeg ble litt eldre. Men nå som jeg har vært ute og reist denne helgen, så begynner jeg å kjenne igjen på det, altså. Det at jeg har lyst til å reise mer og oppleve verden mer. Det tror jeg nok jeg definitivt kommer til å gjøre. Og dette var på en måte bare starten, føler jeg, på min videre reise i livet. For det er jo ikke sånn at reisen min er ferdig av den grunn at jeg har vært på Utopia Frequency. Jeg er jo ikke ferdig med min reise for den grunn. Men dette har vært et veldig stort og viktig moment i reisen min. Det er veldig sånn, på en måte et veldig sånn toppunkt av reisen min, og det kommer det til å komme flere av. Det er derfor desto enda viktigere at jeg deler dette, og jeg er så åpen og ærlig om disse tingene som jeg har vært igjennom. Og jeg nevner ikke liksom dette med mitt forsøk for å liksom få sympati for dere som ser på. Det er ikke det som er viktig for meg. Jeg har gode folk rundt meg, og jeg har det godt nå. Jeg har det veldig, veldig, veldig godt med meg selv. Jeg er på et veldig godt sted psykisk, men jeg har gjort mye for å komme dit. Jeg har jobbet mye med meg selv, og jeg har måttet vært helt nede og vært så brutt som jeg var for å bli, to become egentlig. Men jeg vet at jeg er på riktig vei. Jeg vet at jeg gjør ting riktig nå for meg. Jeg kjenner det på hele meg, jeg ser det på hele meg, og jeg føler virkelig jeg lever et liv nå som det er meningen at jeg skal leve. Og det er den beste følelsen i hele verden. Så det var altså denne videoen. Den ble veldig, veldig lang. Jeg beklager det. Men det er mye å dekke, ikke sant? Folk er jo nysgjerrige på hva det jeg har vært med på. Selvfølgelig skal folk få lov å se det. Jeg har lovet flere av venner og familie og you name it at jeg skal komme mer om dette. Selv om det selvfølgelig ikke ble en sånn vlogg som jeg sa, så har jeg fremdeles nok content, vil jeg si, til at jeg kunne dele ordentlig denne erfaringen da. Kan jo bare si det at jeg har jo planer om å fortsette med denne YouTube-kanalen. Dette er jo egentlig bare den første videoen av en ny start på den. Fordi jeg har lyst til å fortsette å dele mer av min psykiske reise. Det er jo ikke sånn at det bare på en måte var det selvmordsforsøket som bare skjedde ut av det blå. Det har jo vært ting som har ledet opp til dette, og jeg har en lang historie som
henger sammen med hva som skjedde da. Det veldig interessant, for du hadde liksom det forsøket. Da var jeg så langt nede som jeg kunne. Og veien opp igjen til Utopia på det høyeste punktet jeg har vært i mitt liv. Sant? Men hva ledet til disse to tingene? Hva ledet til det store fallet? Og så den store risen, ikke sant? Det vil jeg gjerne dele, og jeg har brukt det siste året på en måte reflektere ordentlig over det, og funnet ut og satt en rød tråd i historien min, som forklarer på mange måter ting som har skjedd. Helt fra når jeg var liten og ble adoptert fra Colombia, og kom til Norge helt frem til liksom nå. Alt henger sammen, og jeg gleder meg til å på en måte dele mer av det, men nå blir det først og fremst det viktigste for meg å lande ordentlig fra Utopia Frequency. Jeg har fått bandet igjen i bakken nå, altså, og jeg føler meg fin, men det kommer til å ta en stund å være ordentlig tilbake på bakken, så men bare igjen, keep an eye out. Jeg kommer til å holde folk oppdatert på det her, og gjerne følg meg på Instagram hvis dere vil det. Abonner på denne kanalen her for å liksom få oppdateringer på når jeg legger ut med. Dette er bare en brøkdel av historien min, rett og slett. Og så håper jeg noen som ser på her, hvis det er noen som igjen kjenner seg igjen i dette, så er det bare til å sende meg en melding. Reach out. Du er ikke alene. Du skal ikke være alene. Jeg er her alltid hvis det er noen som trenger å snakke. Og så håper jeg bare at dere likte denne videoen. Selvfølgelig. Gjerne kommenter under hvis dere har noen spørsmål, eller igjen, følg meg på Instagram, kan du sende spørsmål der. Så kan jeg gjerne også lage en video der jeg svarer på mer spørsmål hvis det er noe dere føler jeg ikke svarte på i denne videoen, eller noe mer dere lurer på, så kan jeg lage en video der jeg går inn på mer temaer da. Og da kan du ikke spørre om hva som helst. Jeg er åpen for å svare på egentlig hva som helst da. Igjen, håper dere likte den videoen, og at dere fikk på en måte en ny insight i noe nytt som dere kanskje har hørt om før. Det er jo igjen en ganske undergravd ting her i Norge. Man hører jo ikke om dette her, liksom. Det er veldig trist, for det finnes nesten ikke noe sånt, og hvis det gjør, så er det veldig skjult, veldig godt skjult. Men uansett, vi kommer til å ses igjen snart. Jeg har hatt det kjempegøy med denne videoen, og det er gøy å være tilbake. Og så, igjen, hvis det er noe, gi meg en lyd, så er jeg her. Og så snakkes vi plutselig igjen, folkens. Ha det bra.